Norges fjorder er kjent verden over, ikke minst Oslofjorden. Det er sørgelig at den innerste delen står i fare for å bli en åpen kloakk. Forurensningen er verst i selve havnebassenget. Oslofjorden mottar urenset kloakk fra 100 000 mennesker. De to pilene viser hvor vi har renseanlegg ved Skarpsno og ved Akershus. De blå pilene peker på stedet for to nye renseanlegg ved Fransebråten og Bekkelaget. På Bygdøy bygges et prøveanlegg for rensning etter Dr. Føyns metode. Da Kristiania var en liten by, kunne fjorden ta opp både det faste og det flytende avfall. Med den voksende befolkning er kloakk og søppeltømning i fjorden en alvorlig sak. Det trenges flere renseanlegg enn anleggene under Akershus og på Skarpsno. Det er renset kloakkvann som lager bevegelsen i sjøen utenfor festningskaien. Dette modellopptak viser hvordan kloakkvannet sprer seg i havnebassenget. De faste partiklene synker, og bunnvannet råtner. På bunnen finnes ikke liv. Alle Oslos vannklosetter tømmes i fjorden. Tallet øker år for år. Kaien under Akershus har alltid vært en yndet fiskeplass. Disse karene vet nok ikke hva de fisker i. Akerselven er ikke langt borte. Du gamle, du grå, heter de i visen. Du gamle, du brune, hadde vært nærmere sannheten. Ved kjemisk analyse er det slått fast at det farveskinnende slamlag på båtsidene er stenkullkjære fra gassverket. Måkene finner mange fete biter der slakteavfallet kommer ut. Fast og flytende i en alt annet enn lett blanding. Søndagsturen til Gledens Øyer starter i denne kloakken. Det er et problem å hindre forurensning av fjorden fra små og store båter. Det finnes naturligvis forbud mot å kaste søppel utabords, men det er vanskelig å få det overholdt. Frognerbekken er ikke stort renere enn Akerselven. Innerst i kilen har stranden vært søppelplass for nybyggene. Fast og flytende søppel lager en grøt, og på varme dager er lukten ulidelig. Båteiere og badende, kast ikke søppel i fjorden. For 100 år siden var Frognerkilen en idyll. Nå er det slikt seileren ser når han legger ut. Og tro ikke at denne er den eneste. Her er søppel nok til å fôre en hel rottearmé. Og i rørene på stranden har rottene både tilfluktsrom og tunnel opp til husene. For at strandpromenaden ikke skal bli kloakkpromenaden, må fjorden først skjønnhetsbehandles med alle de rensemidler vi rår over. Hva hjelper et vakkert ansikt hvis huden er uren? Bygdenes, Paradisbukta og Huk, kjente kjære badeplasser, ser fortsatt lokkende ut. Men bakteriologene har sitt å fortelle om vannet. Et stup i krystallvann er det vi lengter etter når sommervarmen setter inn. Dette er et dårlig surrogat. Den som stuper skal helst ikke åpne øynene under vannet. Siktbarheten svarer til tett tåke. En fettkrave og sokker av skitten olje må skrubbes av. Vannet innerst i fjorden gir ofte øreverk. Spillolje fra bensinstasjonene må ikke gå i kloakken, men det syndes ikke sjelden. Skøyenbekken og Lysakerelven forurenser også fjorden. Maleren Harald Taulov ville sikkert likt dette motivet, men folkene langs elven er misfornøyd med det sølet industrien slipper ut i. Tilsiget fra fabrikkene er et problem for seg. Det går blant annet utover fiske. Tallerkenen er synlig til 7 meters dyp når den slippes i helt klart vann. Slik går det ved bryggen i Oslo. Sivene i Bestumkilen er så innsatt med olje at de ville brenne som fakler. Det er vanskelig å holde slippen ren.
Så meget olje og annet søl som det er i kilen, kan ikke båteierne nøye seg med en enkelt vårpuss. Tusener av sjøfugl lider oljedøden. Det fiskes helt inne ved Oslo, men det råtne bunnvannet dreper mange fisk. Det er heller ikke sjelden man får filler på kroken. Blåskjell som hoves i nærheten av kloakkutløp er livsfarlige. Svanen, et symbol på renhet, passer ikke i Oslofjorden. Det er også noe selvmotsigende i at de store svaner ikke skal ha rent vann under kjølen. Renseanlegget på Skarpsno har bassenger hvor kloakkvannet luftes. I anleggene ved Bekkelaget og Fransebråten skal det rensede vann blandes med saltvann og luft. Det fører siden ned på dypet, hvor algeveksten ikke er så sterk. Det kommer ikke opp igjen til overflaten. Dette er det rensede vann som siden føres ut i Frognerkilen. Dr. Ernst Føhn ved Universitetets marinbiologiske institutt måler forurensningen i fjordvannet. Vannets innhold av gjødselstoffer, først og fremst fosfatgjødsel, har vist seg å spille en stor rolle ved studiet av forurensningsproblemet. Kjemisk bestemmes fosfatinnhold i vann ved en farvereaksjon. Man setter spesielle reagenser til vannprøven, det kommer en blå farve, og styrken av farven er et mål på forurensningsgraden. Gjødselstoffene i kloakken kommer fra befolkningens husholdningsavfall og ekskrementer, og pøses ut i fjorden sommer som vinter. En spesialbygd lekter frakter hver dag året rundt 300 tonn slam fra kommunens kloakkrenseanlegg til en plass langt ute i fjorden der skadevirkningen er minst. Oslos mest moderne kloakkrenseanlegg ligger på Skarpsno. Her renses vannet etter den biologiske metode. Der vannet løper inn i anlegget er det brunt, fullt av skitt og lukter vondt. Etter 10 timers opphold kommer det ut klart og appetittlig. Allikevel er ikke renseprosessen tilstrekkelig. Analysen gir et skarpt utslag. Det viser seg at vannet inneholder så store mengder gjødselstoffer at det er en fare for fjorden. Oslofjorden har i alle år vært et naturlig virkefelt for universitetets hydrografer og biologer. Det vesle fartøyet Gunnar Knudsen er stadig på farten i undervisning og forskningsarbeid. Etter at forurensningsproblemet ble akutt og fjordens dyreliv kom i fare, er aktiviteten økt. Vannprøver hentes opp fra alle dyp. Det brukes en såkalt Nansen-henter. Den ble opprinnelig konstruert av vår store landsmann og pioner innen oseanografien, Fridtjof Nansen. Fra innerst i fjorden går turen utover til stasjoner hvor nye prøver samles inn. Om sommeren er overflatevannet inne i fjorden grumset, ofte nesten som en grå eller brunrød suppe. Det skyldes myriader av mikroskopiske alger som har gode livsbetingelser i det sterkt gjødslete vann. Men algene trives bare i overflatelaget, og særlig om sommeren når det er lys nok. Disse kolbene inneholder overflatevann tatt fra fjorden midtvinters. De grumsete inne fra fjorden, de klare lenger ute. Vannet er forholdsvis klart, for det er liten plantevekst i den mørke årstid. Etter 12 dagers belysning er det grodd opp en tett algevekst, særlig i prøven fra indre basseng. Ved Universitetets institutt for marin biologi er det utviklet en ny metode for kloakkrensning. Den elektrolytiske renseprosess. Metoden er bearbeidet videre av Oslo kommune sammen med forskningsgruppen SINTEF ved Høgskolen i Trondheim. Kloakkvannet, som er blandet med nordsjøvann, føres inn i elektrolysekammeret. I løpet av den halvtimen det oppholder seg der, blir slam og fosfater skilt ut og flottert. Avløpsvannet blir sterilisert. Vannet blir klart og nesten helt fritt for fosfat. Metoden skal nå prøves i et anlegg på Bygdøy. Holder den da mål,
betyr det en løsning av denne meget alvorlige side av forurensningsproblemet. Det er nok også viktig at metoden kan vinne tilbake for landbruket store mengder gjødselstoffer som vi hittil har latt gå på sjøen. Lett adkomst til badeplasser har vært et av de store goder for alle Oslofolk. Badelivet har preget sommerbyen Oslo. Kommunens badeplass på Langøya, Søppelhaugen, som ble Riviera. Det er nettopp slike anlegg vi ønsker oss i byens nærhet. Men da må ikke vannet være dårligere enn stranden. Det er et alvorlig problem hvis badestedene må søkes lenger bort, så man kanskje ikke har tid til å dra dit, eller badeturen blir for dyr. Digerud fyr innenfor Drøbak. Det energiske aksjonsutvalg mot Oslofjordens forurensning har satt opp plakat. Den er flombelyst om natten. Aksjonsutvalget ønsker sjøfolkene velkommen til Oslo og ber dem hjelpe til å holde fjorden ren. Vannforholdene, bunnens form og terskelen ved Drøbak gjør at det ikke blir tilstrekkelig sirkulasjon i fjorden. På en modell av en slik stensperring vises hvordan det kan lages tilstrekkelig åpning til at slammet kan føres ut. Men alle rensetiltak hjelper lite så lenge vraket av Blücher ligger med 3000 tonn olje i tankene. En modell av skipet illustrerer hvordan det vil gå når skroget er gjennomrustet og oljen begynner å sive ut. Ifølge de sakkyndiges mening vil badestedene langs indre Oslofjord være ødelagt i 10-20 år hvis all oljen kommer ut. Flere anlegg som Frognerbadet ville situasjonen være lysere, og det er den veien vi må følge til fjorden blir renset. Våre barnebarn vil kreve oss til regnskap hvis ikke problemet blir løst. Det er ikke dette vi ønsker for etterslekten, men gode, sunne badeforhold. Og så holde fjorden ren! La oss holde den ren!